Ja, ja. Veldig fint. Da tror jeg vi setter i gang. Takk for dere på plass igjen. Det er god informasjon som blir gitt, og vi skal nå glede dere til neste. Vi, som jeg har sagt, vi har en medeier, kompetent medeier i Startkraft, som er med å eie og energi. Og i dag så skal vi møte Birgitte Ringstad-Vartdal, som er sentral i ledelsen av Startkraft. Og den første foilen er klar. Den ser dere. Og da ønsker vi rett og slett Birgitte Ringstad-Vartdal velkommen til scenen. Scenen er din. Takk skal du ha. Og kjære medeiere, gratulerer. Det har vært en lang prosess, og det er gledelig at vi lykkes. Statkraft har vært veldig positiv til fusjonen, og vi er nå stolt eier sammen med dere i det nye konsernet med det veldig korte navnet. Mitt navn er Birgitte Vartdal, er konserndirektør for Norden i Statkraft. Det betyr at jeg har ansvar for vann- og vindkraftproduksjonen i Norge og Sverige, utvikling av ny vann, vind og sol. Jeg har et globalt ansvar for havvind. Globalt for oss på havvind er foreløpig Norge og Irland. Samt at det også dekker deleierskapet i Å, Skagerrak og Eviny. I det arbeidet så har jeg med min kollega Asbjørn Grundt, som står der nede, som representerer Statkraft i styret i Å, sammen med Kristin, og som sitter i alle de deleide selskapene og har det ansvaret i Statkraft. For egen del så rakk jeg 3,5 måneder i Agder i høst, etter at jeg overtok ansvaret for Norden i midten av august. Og bare for å dempe spenningen litt, og for at dere skal få med dere resten av foredraget, så er det ikke et spørsmål for oss om vi skal eie eller ikke eie i år. Men før jeg kommer tilbake til å snakke litt om eierstrategi mot slutten, så tenkte jeg å gi dere en liten oppdatering på Statkraft. Snakke en del om markedet rundt oss. Der er det nok noe overlapp, men kanskje også litt andre perspektiv enn det som vi har hørt før. Og til slutt litt om Statkraftstrategi og eierstrategi. Som dere fleste kanskje vet, eller som i hvert fall ble nevnt i stad, så er Statkraft Europas største produsent av fornybar energi. Det er en stolt posisjon som vi har holdt en stund. Men med de store omveltningene som skjer, så må vi også fortsette vår ambisjon og vekst for å opprettholde den posisjonen, etter hvert som også andre produsenter øker andelen med fornybar energi. Vi er aktive i over 20 land. Vi har 5300 ansatte, og vi har en kapasitet på rundt 19 gigawatt, og rundt 60 TWh-produksjon, hvorav 97% er fornybar. Vi har en bred portefølje av ulike teknologier, og vi har en strategi der vi går inn med den teknologien som passer i de ulike markedene og tilpasser oss til det som skjer lokalt. Vi er heleid av den norske stat, og vi skal komme tilbake til bidraget tilbake til staten snart. Norge er vår aller viktigste marked. Vi produserer kraft over hele landet. I fjor 46 TWh, cirka en tredjedel av Norges kraftproduksjon. Den var også litt ned for oss, som for de andre vannkraftprodusentene, i forhold til året før. Vi er en viktig arbeidsplass i mange lokalsamfunn, og vi investerer stort både i å vedlikeholde og drifte den vannkraften vi har, med en ambisjon om å øke årlige investeringer fra 2 til 4 milliarder. Vi ønsker også å ta en industriell rolle på havvind. Vi er aktiv både på Sørlige Nordsjø 2 og Utsira Nord. Vi leverer fjernvarme, 1 TWh i 2022, og vi er aktiv innenfor nye forretningsområder.
Vi la frem årsresultatet for 2022 i forrige uke, der 27,3 milliard betales tilbake til staten i form av skatt, og 17 milliard i form av utbytte. Så til sammen nesten 43 milliarder kroner i 2022. For oss er det også veldig viktig at industrien har nok tilgang til kraft. Og Statkraft er den største leverandøren av kraftkontrakter og største partneren til norsk industri. Gjennom langsiktige kraftkontrakter så får både vi og industrien sikring, og man kan sikre aktivitet på et nivå som er bærekraftig. Her er en liten oversikt over noen av de kontraktene som vi har inngått de siste årene, og vi har også inngått betydelig antall avtaler etter at energikrisen traff. Senest i forrige uke med Elkem i Bremanger. Industrien har jo gjerne en portefølje av kontrakter som de ruller over noe tid, slik at noen av disse kontraktene har oppstart litt frem i tid, der som tidligere ble vist, prisene er litt lavere. Men de nivåer som vi har inngått kontrakter på nå, er altså nivåer som industrien kan leve med. Statkraft var også først ute med fastprisavtaler, og etter litt frem og tilbake, litt påtrykk fra eier, så har vi nå konkurransedyktige priser i alle prisområder på alle perioder 3, 5 og 7 år. Men det er, som også var inne på i sted, et krevende område å navigere i balansen mellom ulike markeder som man skal operere innenfor lovmessig og markedsmessig. Statkrafts visjon, vi har også en visjon, det er ikke bare år, og den er ganske ambisiøs. Vi fornyer verden med ren energi. 3/4 av verdens klimagassutslipp er energirelatert. Og for å løse den klimakrisen og energikrisen, så må vi omstille oss fra fossil til fornybar energi. Og det må skje raskt. Vår ambisjon, det er ikke bare at vi skal levere fornybar energi, men vi skal også tenke nytt i måten verden forbruker energi, og hvordan vi forvalter fornybar energi inn i energimiksen. Det er en liten ambisjon, men den motiverer virkelig våre ansatte. Og verden er på god vei. Hvert år så lager vi en analyserapport som vi kaller lavutslippsscenariet. Det er en offentlig rapport der vi ser hva som skal til for at vi skal nå rundt 2-gradersmålet. Det er en optimistisk, men et mulig scenarie frem til rundt 2-graders utslipp. Og det ligger tilgjengelig på hjemmesiden og gir ganske mye informasjon rundt hvordan vi tror at kraftmarkedet kommer til å fungere i fremtiden. Så hvis dere er interessert, så se gjerne på den. Denne grafen, som er hentet fra fjorårets analyse, viser kraftmiksen i den globale kraftsektoren frem til 2050. Som dere kan se, så er det en ganske annerledes mix enn i dag, fra ganske mye fossilt til den største andelen fornybar, og også en enorm vekst i total kraftproduksjon. Mer enn 80% av kraftproduksjonen tror vi kan være fornybar i 2050. Det den grafen ikke viser, men som vår analyse også ser på, er at det totale energiforbruket i målt i energi vil være nok så stabilt når vi kommer til 2050 i forhold til i dag. Og det høres veldig rart ut, men grunnen er at du får mye mer effekt ut av elektrisitet enn du for eksempel får ut av fossilt, slik at det å forbruke eller bruke en bensinbil i forhold til en elektrisitetsbil, så får du mye mer effekt ut av kraften. Og det gjør at selv om vi har vekst i kraftproduksjon, vi har vekst i befolkning, så er forbruket totalt relativt flatt, tror vi. Og så er det jo her et tema som vi har diskutert før i dag, og som dere har sett mange ganger.
Og Russlands struping av gass er jo et viktig pressmiddel og en viktig årsak til de høye gassprisene og høye kraftprisene. Men det er også andre faktorer som påvirker. For eksempel så sleit de veldig mye med kjernekraften i Frankrike på grunn av dårlig vedlikehold, varmt vann, så det var vanskelig å kjøle reaktorene. Så produksjonen i Frankrike var betydelig lavere enn tidligere. I tillegg så var det lite vann på elvene i Rhin, som gjorde at det var vanskelig å frakte kull inn til kullkraftverket. Og det var lite vind. Så selv om gassprisen var den vesentligste faktoren, så var det også veldig mange andre faktorer som spilte inn. EU har også i sin endring fra et fossilt kraftsystem til et fornybar kraftsystem tatt ned den fossile produksjonen litt raskere enn det har rekt å ta opp fornybar produksjonen. Og det har også medført en ubalanse. Det var feil vei. Men EU jobber veldig hardt for å øke sol- og vindkapasiteten i EU. Og det er et enormt taktskifte. Skal målene nås i 2030, så må årlig kapasitetvekst firedobles i forhold til den gjennomsnittlige veksten som vi har sett fra 2010 til 2021. Det var ikke gitt at løsningen på krisen var mer fornybar energi, men her har EU holdt veldig stødig kurs. Og behovet for å løse klimakrisen, som vi alle har snakket om, vært opptatt av, det har vært en sakte og til dels snikende krise. Det har ikke gitt den samme farten i utviklingen som det vi så at den akutte krisen med mangel på energi og alt for høye priser gjorde. Så vi skal på en måte, for klimaets del, være glad for at vi får fart på utviklingen. Og så til Norge. Dette er en annen fremstilling, tilsvarende egentlig til noe av det man har sett tidligere i dag. Men også i Norge vil vi trenge mer kraft. Til industri, til lading, til elektrifisering, ferger, biler, omvende gass til industri, til hydrogen og så videre. Kraftetterspørselen vil øke både i Norge og også i Norden. Og både Statnett og NVE sin analyse viser det. Vi utgir ikke våre egne analyser offentlig, men vi ligger et sted imellom disse. Et ekstra element som bare sier hvor kritisk den situasjonen vi står i nå i forhold til om vi skal lykkes. Hvis man ser tilbake fra 2000 til 2020, så har veksten vært på rundt 5-7 TWh per 10 år. Hvis man ser på det 10-året som vi er inne i, mellom 2020 og 2030, så har vi behov for en vekst i henhold til disse analysene på fra 24 til 35 TWh på ett 10-år. Det er en 5 ganger i forhold til den veksten som vi har hatt de siste 2 tiårene, og det er innenfor det 10-året her. Bare tenk hva det vil kreve på nett, hva det vil kreve på kraft, hva det vil kreve på kapasitet, hva det vil kreve på arbeid. Jeg er personlig bekymret for at vi ikke klarer å få til den veksten innenfor det 10-året. Og det er klart at får vi ikke fornuftige priser, får vi ikke tilgang på kraft, så vil vi heller ikke få nødvendigvis alt det økte forbruket. Så det her henger jo ekstremt tett sammen. Men får vi ikke til å øke det forbruket, får vi ikke til å elektrifisere, så når vi heller ikke klimamålet vårt. Så det er en ganske krevende situasjon vi står i nå. Og så det vi var så vidt inne på i stad også. Når forbruket øker, så vil også behovet for effekt øke. Altså hvor mye produksjon som er tilgjengelig akkurat når du trenger det. Ifølge NVE så går Norge mot et effektunderskudd mot 2030. Og det vil si at vi vil være avhengig av import i de timene
der det størst behov for kraft. Resten av Norden har ikke så mye effekt å hjelpe oss med, fordi det allerede er et effektunderskudd. Det norske kraftsystemet er også veldig sårbart for nedbørsvikt. Bare på energi, selv om Norge i et normalår har ca. 15 TWh, ca. 10% kraftoverskudd, så vil det avhengig av nedbøren kunne være 30 TWh mindre kraft, altså et underskudd på 15 TWh, eller 30 TWh mer kraft, altså et overskudd på 45. Så vi har en enorm variasjon i vårt eget kraftsystem. Vi tror at det er en risiko for at i de høyeste forbrukstimene så vil vi ikke ha nok effekt. Og da må vi kanskje stenge ned forbruk. Potensialet for effektoppgraderinger er betydelig. Hvis vi kun ser på vannkraften, som har utløp rett til en sjø eller et hav, slik at kjøremønstret ikke påvirker livet i elvene, så viser vår analyse at det eksisterer et teknisk potensiale fra 10 til 15 gigawatt økt effekt. Det tilsvarer en 30-50% økning i installert effekt fra fleksibel vannkraft. For å sikre forsyningssikkerheten i fremtiden så trenger vi altså både mer energi og vi trenger mer effekt. Og vi tror at vi trenger alle fornybare kildene. Norge har store muligheter. Vindkraft. Vi sier i mine speaking notes sier at det kan gi mer kraft på kort sikt. Det er egentlig ikke på kort sikt, det er på mellomlang sikt tidligst. Havvind kan gi store volym på lang sikt, som vi har vært inne på. Men vannkraft er det som gir fleksibiliteten i systemet som vi trengs for å balansere. Når vi ser på disse kildene i forhold til det som ble vist i stad, i forhold til kost og i forhold til forventning i markedet, så er jo vindkraft absolutt den billigste kilden. Havvind ligger jo egentlig over de langsiktige prisene, kostnaden på havvind per i dag. Og vannkraft varierer ekstremt mye med hvilket prosjekt det er. Men vi trenger altså havvind for å få nok kraft inn i systemet på sikt. Og så er det absolutt ikke til å stikke under en stol at det her er krevende dilemma. Vi må sikre mer kraft, vi må nå klimamålene, vi skal bygge ny industri, nye arbeidsplasser, bevare eksisterende industri og eksisterende arbeidsplasser, bevare natur, sikre lokal forankring og beskytte urfolksrettigheter. Det er relativt enkelt å få en av disse, eller kanskje noen, men veldig krevende å få alle på samme tid. Og det er i det skjæringspunktet her, mellom hensynene, at vi skal bygge et kraftsystem som skal gjelde for fremtiden. Og det er veldig, veldig krevende avveininger. Men om jeg skal ha et ønske, så er det å finne gode mekanismer der vi klarer å få til disse avveiningene, og at vi må ta politiske valg, og vi trenger faktisk et samlet politisk miljø hvis vi skal lykkes. Så hva skal til da for at vi skal klare å møte det behovet? Ny utbygging vil, som dere også har vært inne på her før i dag, kreve areal og berøre lokal interesse. Vi er derfor avhengig av at folk også ser det positive med en utbygging, om det er kraft til ny industri eller arbeidsplasser. Vi tror også at det må mer tilbake til kommunene. Men vi ønsker også at det skal være standardisert, slik at det er avklart hvilken kompensasjon som skal til kommunene. Og det har vi også spilt inn i den siste høringen, som egentlig gikk på reguleringsprosessen. Men vi har også sagt at vi tror det må mer tilbake, men vi vil veldig gjerne, sånn som på vannkraften, se at det er relativt standard. For hvis ikke så kommer både vi, men også kommunene, i en krevende situasjon, hvis man skal sitte og forhandle om godkjennelser. Det er ikke noe som noen av oss ønsker. Og så er det jo bare å si at Fosen, hvor Statkraft er en av tre aksjonærer, eier 52%,
har også vist hvor krevende det her er, og at det har et større omfang enn Fosen i seg selv, men at det påvirker store areal i norsk natur nord for Fosen. Det andre er forutsigbare rammebetingelser, fordi kraftutbygging tar veldig lang tid. Og når vi skal ta en beslutning, så er vi avhengig av å se stabilitet i de rammebetingelsene. Langsiktige og gode rammevilkår for kraftbransjen, det gir nødvendig trygghet til næring og industri. Og når det gjelder skatt, vi gir store bidrag tilbake. Vi forstår at vi i kraftbransjen må bidra ekstra i den situasjonen vi er i. Men vi er opptatt av at innretning av skattene gjør at vi vil ta nye investeringsbeslutninger, at vi vil optimere vannet vårt på en fornuftig måte. Så det er måten skattene er designet på, som vi er opptatt på. Og så er vi veldig glad for at regjeringen er så tydelig på at høyprisbidraget skal bort. Og vi har i dag et skattesystem der fornybar energi har høyere marginalkraft enn fossilt. Og så er det søknadsprosesser, som vi også har vært inne på her. NVE får mer kapasitet. Det er bra. Det trenger vi. Vi har også sagt i høringen rundt plan og bygg at vi håper at det er mulig å koordinere disse prosessene mellom NVE og kommunene. Fordi hvis vi skal legge på en ekstra prosess i tillegg til den prosessen som vi har i dag, da blir det ikke kortere behandlingstid. Det gjelder også på havvind, der vi har brukt nok så lang tid på å komme i gang med det første prosjektet. Vi venter nå spent på endelige regler og er klar for å kvalifisere oss. Det er vel, er det 12, 14? Hvor mange konsortier er det nå, Steffen? Det har vært oppi 18 konsortier som skal konkurrere. Og på Sørlige Nordsjø 2 er det kanskje 1-2 konsortier som får tillatelse. På Utsira Nord sannsynligvis 3. Vi er derfor opptatt av at skal vi klare å bygge en industri i Norge, skal vi klare å holde på kompetanse, skal vi til og med klare å holde på de internasjonale selskapene som kan konkurrere på tvers, så må vi også se at de neste rundene kommer relativt raskt. For det vil ikke være nok til alle i første runde, men vi tror for å skape konkurranse, arbeidsplasser, at det er smart å få med flere aktører, at ikke det blir noe som bare en eller to selskap driver med. Og det siste, velfungerende marked, samarbeid med Europa. Det sikrer god ressursbruk, slik at kostnadene, både i form av ressursbruken i seg selv, men også natur, blir så lave som mulig. Kraftutveksling er en del av dette. Om vi ikke hadde hatt kraftutveksling, så måtte vi bygge ut enda mer norsk natur for å sikre oss i de årene der det er tørt og lite nedbør. Vi venter spent på konklusjonen i regjeringens strømprisutvalg, og som har vært nevnt tidligere, så ser også EU på kraftmarkedsdesignet. Det er godt mulig at vi kan finne et system som er bedre enn dagens marked, men et velfungerende marked med prissignal, det er alfa og omega for oss som driver med vannkraft. Så, til vår konsernstrategi og også eierstrategi. Statkraft lanserte en oppdatert strategi i 2022, basert på 4 pilarer. Levere ren fleksibilitet med vannkraft som fundament. Økt vekst innen sol, vind og batteri. Tilby grønne markedsløsninger til kunder. Og skalere nye grønne energiteknologier. I praksis så betyr det at vi ønsker å optimere og videreutvikle vannkraftporteføljen vår, som er ganske unik. Øke veksttakten innenfor solkraft, vindkraft på land og batterilagring. Per i dag så har vi 13 prosjekt pågående rundt om i Europa og internasjonalt.
Og vi har en ambisjon allerede i 2025 om å ha 40 prosjekt pågående til enhver tid. Styrke og øke markedsaktivitetene våre, og bli Europas ledende leverandør av grønne markedsløsninger, og utvikle og skalere nye grønne energiteknologier. Vi er aktive innenfor grønt hydrogen, biodrivstoff, elbillading, fjernvarme, og vi ser på andre grønne teknologier. I Norge så betyr det at vi ønsker å lede an i den norske energiomstillingen. Vi vil utvikle ny ren kraftproduksjon, bygge mer effekt, legge til rette for ny industri og delta i utviklingen av grønne verdikjeder. Vi investerer stort i oppgradering av vannkraft. Vi har allerede sendt den første konsesjonssøknaden på Mauranger 2. Der tredobler vi effekten opp til 880 megawatt hvis vi lykkes. Det vil være den største oppgraderingen på 40 år. Totalt har vi sagt at vi har ambisjon om 5 prosjekter innen 2030. Kom i gang med det, som til sammen vil gi mellom 1500 og 2500 megawatt. På vindkraft så har vi annonsert et prosjekt i Bjerkreim kommune i Rogaland. En vindpark som hvis vi lykkes kan gi mellom 700 GWh og 1 TWh, avhengig av størrelsen. Og som nevnt satser vi på havvind, og vi har også en ambisjon om å utvikle 2 gigawatt hydrogenproduksjon. Vi ønsker også å inngå gode partnerskap, og vi kan ikke få til dette alene. En litt tilsvarende slide som dette tror jeg ble vist i sted. Mye har skjedd i bransjen i det siste, på nett med Tensio, på kraft med Lyse og Hydro, sammenslåing av Hafslund Eco og Eidsiva. Vi tror konsolideringen vil fortsette, ikke minst på nettsida. Og så, på havvind, så kommer også andre inn i bransjen. Statkraft. Vi har eierandel i flere norske virksomheter. Vi kjøpte 34% av Skiensfjorden, sier man kanskje, kommunale kraftselskap og Vestfold Kraft i 2000. I 2001 ble de selskapene slått sammen til Skagerrak Energi, og Statkraft økte sin eierandel til 66,6%. Agder Energi kjøpte vi en eierandel i 2002, og etter fusjonen så sitter vi nå på 33,3%. Vi kjøpte oss også inn i Eviny, tidligere BKK, i 99, og i dag har vi en eierandel på 43,4%. Vi er en tung industriell aktør med kompetanse og erfaring, og vi ønsker å bruke det i utvikling av disse selskapene industrielt for å øke den langsiktige verdiskapningen. Vi har ambisjon om å støtte og bidra til gode industrielle løsninger for alle tre selskaper for å møte endring i energibransjen. Og jeg tror at fusjonen mellom Agder og Glitre var en slik hendelse som vi var veldig positive til. Vi følger også med på nettbransjens rammevilkår. Vi er faktisk indirekte Norges nest største netteier. Og vi ser et behov for konsolidering og større strukturer med effektivitet på nettsida. Når det gjelder vår eierstrategi, så bygger den på en industriell logikk om horisontal konsolidering og skalafordeler, mulighet om å utvikle og beholde kritisk kompetanse, og eier fleksibilitet og mest mulig likvide aksjeposter. I forbindelse med oppkjøpet av Skagerrak og BKK ble Fjordkraft etablert i 2001 som et felles sluttbrukerselskap. Skagerrak og Eviny har solgt seg helt ut og har realisert store verdier. 3,2 milliarder for Statkraft-konsernet. Så det er ett eksempel på der vi har jobbet med det. Og vi følger som sagt med på nettbransjen i tillegg. Ja, å eie eller ikke å eie, og det er ikke et spørsmål. Vi er en langsiktig industriell eier.
Vi opplever at det har vært et godt samarbeid mellom eierne om utvikling av selskapet, og for oss en god verdiutvikling av eierposten siden oppkjøpet. Vi ønsker likevel eierfleksibilitet og økt likviditet, og vi har avtalefestet at det skal komme et tilbud om aksjebytte. Vi vil vektlegge en god integrasjonsprosess, som vi observerer at er pågående, at Å Energi tar sin del av videre konsolidering i bransjen, og at Å leverer på den offensive eierstrategien i den ferske aksjonæravtalen. At man er tydelig på vekstambisjoner, offensiv videreutvikling av virksomheten innenfor vannkraft, nett, sluttbruker og forretningsmuligheter i et internasjonalt marked. Vi har skapt et fantastisk spennende konsern sammen, og nå må vi benytte den muligheten. Så tenkte jeg bare skulle kommentere litt på det aksjebytte som vi har forpliktet oss til. Aksjonæravtalen pålegger oss å gi et tilbud om bytte av A-aksjer mot B-aksjer innenfor 6-12 måneder etter gjennomført fusjon. Vi kan tenke oss å diskutere strukturen på augustmøtet i AU, og vi tror det er best at det tilbudet kommer etter kommunestyrevalget. AU kan si at tilbudet er for dårlig og ikke sende det til kommunene, men rent avtalemessig så kan vi gi et tilbud uten å konsultere, men vi ønsker å ha en dialog slik at vi sikrer lik forståelse av innholdet. Det er også avtalt at tilbudet skal inneholde en mekanisme om gevinstdeling dersom Statkraft selger aksjer innenfor et visst intervall. Tilbudet skal ha en svarfrist som er ikke kortere enn 6 måneder, og så snart som praktisk mulig etter at tilbudet er mottatt, så skal Agder-aksjonærene sørge for at Buskerud-aksjonærene gjøres kjent med tilbudet. Ja. Fra vårt ståsted så er Å Energi et godt og veldrevet selskap, og vi ser frem til å fortsette å være en langsiktig eier og bidra til at selskapet lykkes. Det vil være bra for alle oss som eier, for Norge som nasjon og for klimaet. Takk for meg. Tusen hjertelig takk, Birgitte. Nå har dere anledning til å stille Birgitte og Statkraft spørsmål. Så nå åpner vi opp for det, og jeg ser at Per er min navnebror i Risør er klar. Per Christian, i hvert fall fornavnet, er likt. Vær så god. Ja, det var Per Christian Lunden som er ordfører i Risør. For Agder Energi så har Statkraft vært en god medeier og en betydelig minoritetseier. Og jeg regner med at det samme skjer nå i Å. Jeg har 2 spørsmål basert på noen hypoteser. Det ene er hvordan dere stiller dere til Å Energis utbyttepolitikk. Min hypotese er at kommunene kanskje er mer ivrige på å hente utbytte fra selskapet enn Statkraft, som er statlig eid og et betydelig stort selskap, hvis du kan kommentere det. Og så snakker du og flere andre om konsolidering, altså sammenslåing av selskaper. Nå har vi jo omringet på en måte et selskap som ligger midt i her, og det er Skagerrak, der dere er majoritetseier, og der Porsgrunn, Skien og Bamble er minoritetseiere. Er det ikke et naturlig skritt å tenke enda litt videre når det gjelder konsolidering? Ja. Når det gjelder utbytte, så er det jo tror jeg at vår holdning er at dagens utbyttepolitikk er grei. Det er en balanse mellom å få utbytte ut og å ha noe aktivitet igjen i selskapet for å få til vekst i selskapet. Så er det jo slik at Statkraft betaler 85% utbytte av norsk vannkraft på vår aktivitet,
men 25% på resten. Så i forhold til det så tror jeg også det en ganske sånn balansert med 70% fra å. Når det gjelder det andre spørsmålet, det riktig at vi majoritetseier. Vi har også noen minoritetseiere som har sterke interesser og en avtale som jeg skulle si der vi alle må være enige om endringer som skal til. Det er viktig med mye aktivitet lokalt i området der. Samtidig så tenker jeg som eier at det å ha flere selskap som satser på ulike områder innenfor det grønne skiftet er egentlig greit for oss da, at vi har en portefølje, noen satser på noen, noen andre satser på noe annet. Så vi er åpne for å se på muligheter, men på helt på konsernnivå tror jeg kan bli en krevende øvelse, og så tror jeg også at Å Energi skal få lov å etablere seg og fokusere på det, bruke tid på det. Takk skal du ha for det. Var det flere som ville spørre eller ha noen kommentarer? Nei. Tusen hjertelig takk, Birgitte, ja, for det du delte.